så vet vi om det noe intelligent der ute innenfor en ganske stor avstand. Blir du skremt av det, eller? Nei, jeg synes det dødstøft. Jeg helt overbevist om at det vi kan ikke være alene. Nei, vi kan ikke det. Nei. Det vi og så hadde det vært dritkult om det fantes sånne kloner. Altså, ikke kloner, men at det fantes liksom at Maria Mena et eller annet sted nå. Nei. Det, jo. Hva tror du om det? Jo, men jeg skjønner tanken, men jeg ser liksom, det ikke så plausibelt at du kommer opp på Mars, og så står det en. Så står det. Nei, hun gjør ikke det. Så kommer Mars et annet sted, vet du. Ikke for å være negativ. Nei! Du kunne jo sitte og snakket her i timesvis. Og jeg tror ikke du hadde gått tom for stoff heller, hadde du det? Det er veldig mye spennende som skjer. Og så har vi snart månformørkelser, og jeg er solsverdig. Vi har lyst til å finne ut av en ting, fordi at du sier mange tall og sånt i forbindelse med denne asteroide-greien, men vi trenger å se dette for oss. Så derfor så har vi lyst til å lage et lite scenario her, med tanke på avstand og sånne ting. Og hvordan gjør vi det? Vi må få inn en jordklode. Hvem skal være jordklode? Jeg tror at Kalle er perfekt til å være jordklode. Jeg lurer på om Kalle er perfekt jordklode. Kalle, kan du være jordklode? Ja da. Det var ikke noe særlig jordklode-kostymer der ute. Jordbær, det var jord. Så lenge det begynner på jord. Så lenge det begynner på jord. Sånn, TV Norge sin kostymelag er ikke helt like store som NRK sin enda. Nei. Men vi kommer oss. Det var denne og nissedraktene fra Nissene på loven. Ja, da var den bedre. Mm. Er det bare en asteroide eller et felt? Nei, det er en asteroide, en stein. En stein. Og den suser forbi en gang. Hvis han er jordkloden, hvem skal månen vår stå? Da skal månen være 10 ganger så langt unna som hans diameter. 10 ganger så langt unna. Du skal være 10 ganger så langt unna som hans diameter, vel? Egentlig 20 ganger så langt unna som hans diameter skal han egentlig være. Ja, vi sier 10 da. Ja. Sier 10. Er det en halv meter? Halv meter. 5 meter mot meg, da. Ok, 5 meter mot deg. Ok, 1, 2, 3, 4, 5. Sånn! Ja. Små meter. Ja. Og så er dette her, asteroiden. Ja. Hva er det som skjer på onsdag? Da skal den fare forbi omtrent der. Josh! Og omtrent så fort også. Så han er nærmere månen? Ja, den er nærmere månen enn oss. Og hvis det hadde vært noen på månen som hadde stått der og sett den sus forbi, så tenker jeg de hadde blitt imponert. Men enda mer spektakulært hadde vært hvis den hadde truffet månen. Det hadde vært gøy for oss, da det. Ja, det hadde vært veldig, veldig, veldig gøy, for der er det ikke noen atmosfære. Så der sier det bare pang! Jeg har lyst til å bruke den entusiasmen din til andre ting også, fordi at vann kom jo til jordkloden via kometer. Det stemmer, da. Og kan ikke du vise oss hvordan det skjedde når kometerne traff jordkloden? Og vær helt sikker på at du treffer, så du må gå veldig nært. Men hva var det vi skulle nå? Jeg har bare lyst til å lære noe av dette også. Vi skal bare vise hvordan det kom vann til jordkloden. Det er et veldig sånn typisk eksperiment. Hvordan vannet kom til jordkloden? Ja. Det kommer rett og slett bare... De kommer mye fortere enn asteroider. Okay. Det er viktig at du illustrerer. De kommer 10 ganger så fort. Da kommer de... Fan! Ja, one in the face. Ja! Vet du hva? Kalle Hellevang Hivju. For en lærerik og utrolig hyggelig kveld. Tusen hjertelig takk til begge to. Gi en kjempeapplaus til Knut Jørgen Ødegaard og Maria Mena! Det var noe gøy, det. Hva var gøy? Det var noe gøy, det. Og ja, jordklodesimulering, vann til jorden-simulering. Det var gøy, det. Jeg fikk... Ja, nei, det var ikke så gøy. Fikk du tungen i munnen? Nei, jeg fikk en vannballong i trynet, som gjorde ganske vondt. Ja, hva er det vondt? Ja. Ja, men du tok det en sport i. Du, fikk du gjort det du skulle i pausen? Ja da, det er jo for... Faen!
Vi skal ha en superdup-kjapp pause, og så er vi tilbake igjen. Hva rekker du i denne pausen? Det eneste du rekker nå er å ta den nye A340 igjen fra Bergen til Oslo. Tilbake igjen! Flyspøk! Yep. Vi er tilbake om 40 sekunder! Og velkommen tilbake. Du, hva var flyspøken egentlig? Kan du begrunne det? Til og med jeg er middels interessert i fly. Jeg skjønte den ikke. Det var bare at de hadde skrevet liksom Kalle fløy fra Bergen i en Airbus 340 som en interkontinental flytype. Det går jo ikke. Hæ? Hver dag i 10 år. Jeg blir lei av meg selv også. På samme kontoret. Velkommen tilbake, alle mann alle. Det er merkelig ting, jeg så Hivju nede i kantinen i dag. Ja, jeg tror du var nå. Ja, og det, men det er ikke tweets i dag. Ikke tweets i dag. Men er han? Hva gjør han her da? Jeg vet ikke, han driver luska utenfor garderoben min. Jeg vet ikke faen hva han holder på med. Ja, men han bare står og ser han. Hva mener du det? Stygt på meg. Ja, det er jævlig ukomfortabelt. Men er ikke det bare sånn paranoia? Han er jo ikke... Nei. I dag så kaster han frukt rett i hodet mitt. Ja. Se, jeg tror jeg det var noen som fanget det på mobilkamera. Kan vi se på det? Jeg har også det. Jeg vet ikke. Jeg vet det altså ikke. Han var veldig god i Borgens skole. Han var jækla god i Borgens skole. Det skal vi aldri glemme. Og noe annet vi skal, det er jo å besvare spørsmål. Jeg føler at Knut Jørgen har besvart de fleste, men det er noen få spørsmål igjen. Og de skal vi ta oss av her i dagens spørsmål. Hei Bård, Vegard og Kalle, og tusen takk for flott program. Jeg har nylig konvertert fra PC til Mac og er stor fornøyd. Men, nå er hovedkortet mitt ødelagt. Kan dere vise meg hvordan man bytter selv? Hilsen Jan Martin Vågen. Vegard? Ja! Det å skifte komponenter på en Mac, det kan være litt en utfordring. Men vi skal prøve. Vi har en iMac her. Og så skal vi se. Få hjelp til å holde da. De veier jo litt disse her. Skjermen henger ikke fast på noen måte. Den er bare hektet fast med magneter, så vi kan med en sugekopp lett løsne hele skjermen. Kan vi legge den her. Der får vi av selve dekselet. Ja. Og der spart den av også, ja. Det er mange forskjellige måter å gjøre det på. Men du gir den et kakk i gulvet. Jeg gir den et kakk i gulvet. Nå kan vi sette den opp. Det som jeg ikke kan få presisert nok ganger, er at man må være forsiktig når man behandler elektroniske komponenter. Absolutt. Absolutt. Få maskinen opp på selve bordet. Og så løfter man ut selve hovedkortet og plasserer inn en helt nytt et. På samme sted. Og da har man fått byttet hovedkort. Takk skal du ha. Da håper jeg at du, Jan Martin, har fått se det du trengte å vite for å sette i gang med din egen iMac. Jeg har kjøpt ny leilighet, men har ikke penger til håndverkere. Kan dere vise meg hvordan man legger fliser selv? Vegard? Ja, vi kan begynne med fliselime. Ja. Fliselime er en slags sementblanding. Du kan få holde den her. Ja, visst. Det vi gjør da, heller i en riktig mengde med vann, sånn. Og du kan få lov å helle oppi her, du. Hæ? Ai. Sånn! Yes, da tar vi med oss dette. Denne bøtten med fliseliv. Ok. Oi, sånn. Klassisk. 20x20 flis. Ja. Litt under, og ja. På begge sider. Hei! Der, ja. Jeg begynner å ligne på en badevegg. Ja. Nå er det Martin som står for tur! Skal vi prøve? Gi meg litt vann oppi den bøtten. Og så... Ja. Ok. Så her! Kom igjen! Sjekk! Perfekt! Så er det jo viktig å ikke få for mye på klærne, for det er jo klart det er litt vanskelig å få vekk. Ja. Det er viktig å holde driven. Yes! Ja, du har tatt opp i ganske lite pulver. Ja, det har jeg. Sånn, ja. Oi!
Sånn, ja. Nå ser du det fyller seg opp imellom her. Og... Sånn. Da tenker jeg at veggen er ferdig. Fiks ferdig. På gjensyn! Oi! Kjære! Men før det selvfølgelig, så har det jo skjedd noe. Hva er det som har skjedd, Kalle? Det som har skjedd er at Vegard Ylvesaker har blitt nummer én på Kremtoppen! Ja, visst! Hele Kremtoppen-listen ser for øvrig ganske korrumpert ut. Men du er i toppen, og det betyr at du har noe du skal gjøre. Så mine damer her, her kommer You Raise Me Up med Vegard Ylvesaker. Vær så god. When I'm down and know my soul so weary, when troubles come and my heart burden me, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand a mountain. You raise me up to sail on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up so more than I can. Me up to more than I can be.